Det hele begynte med en mistanke. For det er ikke noe nytt at Norge velger egne interesser over verdens behov. Greenpeace har avslørt at det norske oljetankskipet Solviken frakter russisk olje. Nå, mens Russland fører en grusom krig. Vi er Greenpeace, og vi kan ikke lene oss tilbake mens norske selskaper tjener seg rike på olje og krig. Vær med og krev sanksjoner mot umoralsk shipping.